Hallo og velkommen tilbake til Vlogmars! Yay! I dag så skal jeg snakke om vel et litt alvorlig tema, men det går fint. Jeg vil tro både jeg og dere overlever. I dag skal jeg snakke om hvorfor jeg ikke spiller Sims lenger. Fordi jeg hadde en Sims-serie gående på kanalen min, og folk likte den veldig godt, og jeg likte den veldig godt. Vi hadde tre forskjellige familier. Vi holdt styr på, blant annet han Rasmus, som hver gang jeg kikket bort ifra han, så hadde han kjøpt seg en ny hest. og så hadde vi en familie hvor det var to gærninger som hadde lyst til å ha masse, masse unger. Så det er jo flott. Og til slutt så var det en litt sånn standard familie som bare bestod av meg, egentlig. Og noen katter, tror jeg. Det var en koselig serie, og jeg savner den egentlig, men jeg føler at nå har den vært død såpass lenge at det er ikke noe vits i å liksom bringe den til livet igjen, på et vis. Men det jeg tenkte å snakke om i dag er hvorfor jeg ikke spiller Sims lenger. Og det er rett og slett fordi at når jeg drev og spilt Sims på det meste i 2014, så fikk jeg beskjed om at bestemora mi død. Og det var veldig, veldig trasig. Bestemor var en veldig fin og herlig person. Og ja, hun var vel egentlig favorittpersonen min. Hun brukte å ringe meg på Skype og høre hvordan det gikk og alt sånt der. Hun var en snill gammel dame, rett og slett. Og når jeg fikk høre at hun var død, og at det kom til å bli begravelse og sånt der, så tok jeg meg selvfølgelig fri fra jobb. Og jeg var et par dager hjemme før jeg fløy nedover til begravelse og sånn der. Og da spilte Sims konstant. og hørte på den samme triste sangen igjen og igjen og igjen. Og jeg kan enda ikke høre på den sangen. Selv om det er en kjempefin sang, så klarer jeg rett og slett ikke å høre på den. Og det ble litt det samme med Sims. Og det var flere ganger jeg liksom tenkte at kanskje jeg skal starte opp Sims-serien min igjen etter det. Men så var det en eller annen sperre i hodet mitt som bare, nei, det minner meg om at bestemor er død, det vil jeg ikke. Og det høres veldig, veldig rart ut, jeg vet. Men jeg har rett og slett assosiert Sims så mye med de dagene etter at hun død, at det, ja, jeg vet ikke. Altså, jeg må prøve å spille det en gang, fordi at jeg tror at hvis jeg bare setter meg ned og spiller det, så blir det å gå over. Men det å bare begynne på det. Jeg har ikke via meg litt til det, faktisk. Og jeg har hatt ideer til serier, og jeg har tenkt liksom på, kanskje jeg skal begynne med Sims 4, lage en liten serie, eller stream ifra det, eller et eller annet sånt. Men det har liksom aldri vært det. Så ja, det er kanskje en litt rar ting å si, men Sims minner meg om at bestemora mi er død, og jeg har ikke lyst til at hun skal være død. Selv om herlighet er snart 5 år siden, så er det fremdeles ganske trasig. Men ja. Dette var kanskje en litt trist episode til Vlogmars i dag, men jeg vil avslutte med å si at dere er fantastisk, og jeg synes det er veldig artig at folk enda ser på videoene mine, og jeg er veldig takknemlig for at dere er her, rett og slett. Og til slutt så vil jeg si at dere må huske å se på de andre Vlogmars-videoene, ikke bare mine egne, men de andre som er med er også ganske kul, så dere kan sjekke ut dem. De kanskje har litt mindre triste tema på sine siste videoer, jeg vet ikke. Og ellers, takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!